Thank you.
Thank you.
blæst av det var jeg som skulle inn og filme inn på på verkstedområdet. Ja, og det blir brutt. Så når jeg kommer inn så tar jeg og prater, så kan jeg egentlig bare stoppe der og så sette opp noen kamera og så skifte meg inn mot 9 A, B og C først. Ja, da har vi dårlig ut for å gjøre det. Kjempefint. Takk for det. Jo, hei. Hei.